You figured it out. Amen. Koordinator i flyet leser opp en forhåndsavtalt liten tale og spør om forsederen er klar til å overta oppdraget. Og når vi da vet at det kun er 4 minutter igjen av det som har vært et 54 år langt oppdrag, så kjenner nok de fleste av oss litt på høytideligheten i stunden.
Poseidon, det går klart til å overta. Over. Dette er Poseidon. Tusen takk for en fantastisk innsats. Poseidon er klart til å overta. Da ser vi at det kom til 2 løs Og der hvis vi vender blikket mot venstre, så kommer Ullabrand fly 299 med fartøysjef Grindvoll inn i full fart med venstre mot høyre.
Et firemotorsfly som har kraftoverskudd og full plass til alt moderne utstyr. Når du kommer til Ordet, så får du